Hei dere. Siste kurskvelden, da bruker jeg å prate ganske mye. Da tar vi en liten oppsummering av hva vi har vært gjennom i løpet av kurset. Folk kan komme med spørsmål om ting de lurer på. Jeg bruker å fortelle litt om veien videre. Så veldig kort oppsummert av det, det jeg pleier å si, det er mellom 4 og 6 måneder så har det spøkelsesalder, hvor det er en hormonell liten greie som gjør at de blir litt på tuppa. De ser ting som ikke er der, og så videre, og så videre. Den går over i løpet av ganske kort tid, og så går det fint en stund. Og det er litt fint at det går bra en stund, for etter det så kommer de inn i det jeg kaller spøkelsesperioden, eller finn.no-perioden. Som er en, hvor den blir fjortiser rett og slett. Mellom 8 og 14 måneder et eller annet sted, så blir den fjortiser, og da blir den dyster rett og slett. Og det er da den havner på finn.no. Så det som jeg prøver å få fram da, det er at den skal være klar over det. Så at når den kommer inn i den alderen hvor den viser den fingeren og ikke vet hva den heter og sånt, så tar den bare livet helt med ro. Den går hyggelige turer i skauen. Det er mye mer mental trening i stedet for å utfordre hunden på mye nye ting. Så rett og slett unngå at det skal komme dårlige vaner i den perioden, og gjør ting så enkelt som mulig og hyggelig som mulig. Når den perioden er over, så går det greit. Og da kommer rundt halvannet år oppover, så er det en kødden alder for disse gutta. Når de blir halvannet år, så begynner de å tro at de er den største og verste og tøffeste i gata. Og det er for så vidt greit nok, men problemet er at når to stykken sånne duster møtes, så smeller det. Og når de har gjort det noen ganger, så begynner de å finne ut at det er egentlig litt ålreit å slåss litt. Så når de kommer inn i den alderen der, så er jeg opptatt av at de ikke skal få muligheten til å få dårlige erfaringer i det hele tatt. Ikke la denne dustemikken få lov til å hilse på jevnaldrende gutter. La dem få lov til å hilse på voksne, rolige, trygge hunder som bare snur seg og ikke gidder å bli med på det tøyset der. Tispene, de kommer ikke inn i den alderen der på samme måte. Dette er litt sånn guttegreie. Når den er over, og de har blitt 2,5-3 år, liksom. Akkurat denne litt sårbare alderen til disse hannene, tenker jeg fra 1,5 opp til 2,5. Og når de da blir 2,5-3 år, så begynner de å bli voksne. Og selv synes jeg det er litt trist, fordi veien opp til 3 år, så er det en karusell med følelser. De endrer personlighet omtrent fra uke til uke. Så når vi har en valp, så vet vi ikke hvordan den kommer til å være når den er voksen. Vi har liksom fortsatt veldig mye muligheten til å påvirke hunden i positiv retning. Når han har blitt rundt 3 år, så har vi på en måte den hunden som vi kommer til å ha resten av livet. Og det jeg ønsker da, for disse valpeeieren er at når hun kan sette seg ned, når hun er 3 år, så sitter hun og tenker etter, vi har en hund som oppfører seg pent på tur, vi har en hund som oppfører seg pent hjemme, han stikker ikke av, han går pent til bånd, og jeg er skikkelig fornøyd. Nå skal vi ha det til han dør. Perfekt. I motsatt tilfelle, hvis vi sitter der om 3 år og har en hund som stikker av så fort, da får sjansen døra, kan ikke stå oppe, fordi da er noe alle hever, kan ikke gå pent i bånd, kan ikke ha med på besøk til folk, for da går han helt bajas. Han må være hjemme når vi er andre steder, rett og slett. Da kan på en måte folk sitte der og tenke at vi faen skulle hørt på det instruktøren sa på valpekurset. Fordi når vi har den typen hund, og han har bikket 3 år, så er det mye jobb å få gjort noe med.
rett og slett. Så stress, stress og atter stress, dette her med gode vaner, sånn at de slipper å få disse problemene når de blir voksne hunder. Jeg prater også litt om disse tingene som dukker opp utover nå. Det er flott som dukker opp over store deler av Norge. Fortell litt om flott halsbånd og X-Bot. Hvis du ikke vet hva det er, så send meg en melding på Facebook, så skal jeg skrive det. Jeg kommer hoggorm. Fortell folk hva de skal gjøre for noe hvis de får en hund som blir bitt av en hoggorm. Det er ikke så ofte det skjer, men normal prosedyre, det er jo da å bære hunden, ta det først med ro og la hunden veier på å slappe av litt. Og så er det å få den til veterinæren, og så gjøre de tingene der. Det er ikke så veldig farlig egentlig med hoggorm. Det er ikke det at de er så fryktelig giftige, men det er hvis de først er uheldige og blir bitt på feil sted, så kan det være tragisk. Disse hundene, de har jo lett for å se på disse små pinnene som driver og... Hvem er det som kommer her? Som driver og bukter seg rundt omkring. Og så nysgjerrig på dem, og så blir en bitt i snuta eller noe. Hei, Lina. Det her er Deal. Deal er... Sånn er Deal. Det. Sånn er du. Det er bra reklame. Det her da må du nesten ikke da legge ut på noen spesielt publik. Her kommer du også. Kom da. Hei, Lina. Finn, de går ikke på bord i hvert fall. Pleier ikke Lina å gjøre, eller det. Gjør du vel? Gjør du ikke det? Sånn. Men det er kosejenter i hvert fall. Det er helt sikkert. Ja, det er helt sikkert. Fortell gjerne litt om videre kurs, sånn at de har en viss idé om at de kan fortsette å få hjelp. Vi kommer til å sette opp hverdagslydighet som dere skal få. Vi har diverse andre kurs. Vi har kantarellsøk og andre søkskurs, som jeg synes er fantastisk morsomt. Innkalling og måntrening, det vet dere jo. Og få dem til å føle at de skal bli tatt vare på, sånn at hvis det er et eller annet de lurer på, så bare få dem til å skrive mail til oss. Da skal vi svare så fort vi kan det. Og så må vi bare se det litt an, tenker jeg, på den kvelden her. Altså, går dere ut og så trener dere litt på de tingene som dere føler kanskje sitter litt langt inne. Noen ganger så merker jeg at jeg må jobbe litt ekstra med hilsing, at jeg skal få litt mer ekstra jobb på det. Andre ganger så tar vi kanskje en innkalling, sånn at de på en måte avslutter med sånn en hyggelig greie. Se det litt an. Lykke til! Nå er det mer, så bare skriv på Face. Kan du vinke? Ha det! Indira, Indira.